Hvordan det å være sammen med en kjendis? Jeg skal være dama til flere av Norges kjente menn. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Jeg skal for eksempel finne ut av om kjendismannen omsorgsfull. Er du usikker, så venter du. Ja. Slapper av. Kan dere holde litt rundt meg eller noe? Ja, ja. Har han god humor? Nei! Og eventuelt andre ting dere måtte lure på. Nei, nå må jeg skjerpe meg. Han var ikke pent. Han bruker størrelse 48,5. I dag er jeg dama til Leo Ajkic. Jeg er i Bergen, for her bor Leo Ajkic. Og Leo er vel kanskje ikke den mest berømte fyren jeg har hooket opp med til nå, men definitivt den tøffeste. Her har vi forskjellige julepynt til forskjellige dyr. Her er for eksempel på en hest. Det skal du ta på pikken hans når han er erigert. Det her er for en hest som har mindre kuk, eller en sau som har ganske stor kuk. Han har vært stuntreporter i Bergen TV, Trygdekontoret, P3 og nå sist TV-aksjonen. Han som sitter ved siden av meg heter Safet. Vi er faktisk like gammel, men han har hatt en helt annen skjebne. Spørsmålet det er om Leo på innsiden er en myk mann, fordi på utsiden så er han både frekk og selvsikker. Jeg skal inn i denne butikken, sexshoppen, bli med. Jeg skal sjekke ut om de har en dildo som ville vært nissen sin. Jeg håper han ikke er frekk i forholdet. Vi er på Ulriken, på toppen av Bergen, dette høyeste fjellet i Bergen. Hva syns du om utsikten da? Det var kjempefint. Ja. Men det er ikke bare derfor jeg tok deg med opp, ikke kun for å se på utsikten. Faktisk, jeg mistenkte det, siden jeg har på meg tights. Vi tok banen opp, men nå må du gå ned. Jeg skal ta banen ned, men du skal gå ned. Det er veldig bra for rumpen. Jeg liker stram rumpe, kan jeg kjenne. Gir deg en klask. Han rister, men han skal riste litt lengre etter at jeg har slått han. Ja, men da er han jo ikke fast. Jo, han er fast, men han er ikke fast nok, og han er ikke stor nok. Det er akkurat som en lommebok, sant? En lommebok kan aldri bli for feit. Eller for, sant? Så feit at han blir stram. Og du vil at jeg skal ha mer rumpe, liksom? Ja, mer rumpe, og derfor går hun ned. Når du går opp, så går det litt på lårene, men på vei ned, så går det på rumpen. Men, ja, men du kan sette i gang, jeg kan se herifra. Ja, for du skal stå her, selvfølgelig. Ja. Jeg gir deg en sånn motivasjonslap. Gå. Du sa den var løs. Nei, nei, han er bra. Jo, sa du. Han er bra. Hvor langt ned skal jeg gå, da? Jeg vet ikke. Helt ned. Jeg møter deg på bunnen. Og... Nei! Bare husk de 10-11-reglene, så går det bra med deg. Nå har jeg sendt damen min ned på en tur. Det er for hennes egen beste. Stram, fast rumpe. Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke gå ned alene. Skal jeg løpe opp igjen nå, eller hva? Ja, kom opp! Ok, da skal jeg løpe. 1, 2, 3 og 4. Dette sier ganske mye om kjønnsrollefordelingen i forholdet, føler jeg. Dessuten er jeg dritforkjøla. Mens han står der oppe og røyker. Ok. Men jeg kjenner det faktisk litt rumpa. Jeg er veldig forkjøla, egentlig. Ja, men det går bra. Det her er bra for forkjølelsen. Det er bedre enn sykemelding, jeg lover deg. Kjenner du det på lårene, på rumpen? Jeg kjenner det ikke i rumpa, da, men altså på. Ja, ja, på rumpen. Altså, ja. Rumpehullet har ingenting med dette å gjøre. Det er selve muskelen. Det er sant. Du har kanskje kjent etter feil sted. Det er ikke der du skal kjenne det. Hvordan ser du på kjønnsrollefordelingen i et forhold, Leo? Det kommer an. Vi må i hvert fall bli enige i den greien. Liksom. Ja. Vi kan ikke løpe rundt og ikke vite hva det går i. Men vi må vite vår plass, sant? Ja. Sånn, så. Det går i rumpe, hvertfall. Ja, hvis du skal være en hjemmeværende kone som jeg skal forsørge, så må du i hvert fall se bra ut. Greit. Ja, men det er fordelingen. Jeg skjønner. Det er riktig fordeling. Mm. Det kom bare litt brått på, skjønner du, den fordelingen. Likestilling. Jeg strammer det nå. Men det er ikke skikkelig trening før jeg kom til en sånn våt strek her nedover. Da har du trent skikkelig. Når du er svett mellom der. Du er ikke noe hyggelig mot rumpa. Du sårer rumpa mi, vet du det? Nei, det går bra. Den blir litt lei seg. Den blir trist. Nei, den blir bra. Den smiler hvis du gjør litt sånn skrått. Sant?
Men vi er ferdig med rumpetrening nå. Ja, det er det. Vi kan godt gjøre noe hyggelig nå. Ja, vi gjør noe hyggelig. Var ikke det hyggelig? Nei. Dette var veldig romantisk gjort, Leo. Det var det. Ikke det med rumpetreningen, da. Det synes jeg var litt liksom, pisket i gjort av deg, men... Det er jo for ditt beste, liksom. Det er jo det, absolutt. Det er for ditt beste. Og, mm. Ja. Og nå skal vi på, du skal på jobb. Jeg skal på jobb. Jeg skal være med. Ja, du må bli med. Ja. Jeg må lage en radiosak i dag, da. Og det skal handle om dop, vold, sex, religion eller penger. Så kanskje du kan bli med og hjelpe meg og se hvordan jeg gjør det. Jeg kan masse om dop og vold. Dop og vold? Hva slags erfaring har du med dop og vold? Ikke så mye. Jeg skal bare tøffe meg. Har du vært i tidligere forhold der typen din ikke har vært sånn som meg? Litt mer fysisk og slått deg? Typ slått meg og tatt masse dop? Ja, eller gitt deg dop og så brukt deg. Nei, jeg har aldri gjort sånn mot deg, bare så du vet. Det er en liten greie som er populært nå. Det er å ta en ecstasy-pille i rumpen på en dame. Fordi de fleste damer, når du fingrer med dem og når du er på gang med dem, de lar deg ta fingeren litt inn i rumpen mens du leker litt. Og det er om å ta en ecstasy-pille, og den løses opp veldig fort der. Du kjenner det veldig fort. Og det du kjenner, du vet ikke hva du kjenner. Det er stor kjærlighet eller... Jeg vet ikke, jeg har aldri prøvd ecstasy, men... Du må passe deg på fingeren i rumpen. Skøya. Hei, går det bra? Her er det du liksom lager reportasjer, da. Det er et av stedene. Det her er mest folk. Her går de alle gjennom når de skal på jobb, på vei hjem fra skole, whatever. Så jeg jobber jo i radio selv. Hva er det du... Der, da? Kun den. Så bare slår jeg den på og av når jeg er ferdig. Så enkelt. Ja. Men å finne folkene, når du skal intervjue... Ja, for hva er liksom temaet for i dag? Jeg vet ikke. Det er sex, vold, dop, religion og penger alltid. Ikke bare i dag. Men jeg liker sånn stereotyp. Så skal vi finne noen rare folk i dag. Noen som ser litt funky ut, rett og slett. Ja. Det er en fyr som går med en fjernstyrt ful med en plakat på ryggen. Han ser ut som han står for noe og vet hva han driver med. Kanskje vi skal snakke med han? Nå står jeg her med dama mi, midt på Torgallmenningen i Bergen. Og ja, dama mi, hun heter Live. Så hva heter du? Kurt Eifert. Kurt Eifert? Ja. Ja, visst. Og du har også en ful, ærefugl. Hva er det for noe? Ærefugler er fugler som lever ved havet, og de har ikke mat nok fordi blåskjell forsvinner. Ok. Støtt sultne ærefugler. Hva med andre typer fugler? Ryper og sånt, det jeg er opptatt av. De har ingen problemer. Nei, men ryper, de ryperne du ser, damene, du vet. Ja. Aha. Får du inn mye penger da? Ja, det går fint. Det går fint? Ja. Vi har noe vi gjør. Hun kan få lov å droppe. Nei, du skal få æren. Det er oppe på ringen. Æres dam. Æres rypen min. Takk. Trykk på knappen, så ser han på den knappen der. Ja, ja. Se her. Ja. Ja, nydelig, ja. Fett. Jeg er veldig, veldig glad. Har du mer penger? Ja, jeg har mer penger. Vent da. Det er dyr dame, det er. Dans da, ful. Han fikk jo 4000 kroner. Da må han ta en salto mortale, ass. Så mye penger her, spør han aldri fått. Ja, men jeg tar det tilbake før jeg får sendt, ass. Ja, det ble litt mye. Tusen hjertelig takk. Ja. Skal vi kjøpe noe grillmat, eller? Skal vi kjøpe oss en... Det er gøy, du er ferdig. Er du ferdig på jobb nå? Jeg er ferdig på jobbet, men det er jo ikke, altså, hvor lett er det å finne en så bra intervjuobjekt, sant? Jeg kunne gjort research i 8 dager og aldri funnet en sånn. Men nå gikk jeg på Torgallmenningen og boom, her var han. Aldri sett han før. Han har aldri sett meg. Hvor mye tjener du i året, cirka? Se på skattelisten.no. Nå er vi ferdig med fuglemannen. Og nå skal jeg få lov til å møte en kollega av Leo. Det gleder jeg meg veldig til. Er det kollegaen? Dette er Ali. Ja. Det er kompisen min. Jeg snakker med han og en annen kompis heter Erol. Cirka en dag i uken for P3-banden. Du vet, det er fremtiden. Når jeg gir meg, så kommer han til å ta over en dag. Og hvis jeg dør, så får du damen min hvis du vil. Selvfølgelig. Men skal du hjelpe oss i dag når vi skal lage et radiointervju, eller? Ja. Du er med på det? Selvfølgelig. Nei. Så bra. Hva tror du liksom, damene er ute etter når de skal ha seg en kjæreste? Og jeg vet ikke. Jeg har fått med meg hvordan man får jentene kåte. Men... Hvordan får man jentene kåte?
Nei, en venninne sa til meg at du må dra henne ned i sengen og være over henne, liksom. Ja. Og da blir det noe magi. Du vet. Men det skjer automatisk om de kåt med en gang. Ja. Nei, altså, for det er ikke automatisk. Det må jeg jo... Det, altså... Jeg kommer an på om du har prøvd. Hva sa du? Har du prøvd? Ja eller nei? Ja. Jeg har jo det. Jeg har det. Har du prøvd? Nei. Nei, skjønner. Nei. Nå som jeg først er dama til en reporter, så må jeg benytte meg av muligheten til å gjøre liksom reportasje for programmet, eller den som skal gjøre det. Det er jo kollegaen til Leo, nemlig 13 år gamle Ali. Ali, er du klar? Ja. Og oppdraget er jo ganske klart. Han skal høre hva det er kvinner er opptatt av. Noe som jeg liksom har en viss peiling på det. Og så skal han spørre hva de tror om Leo som kjæreste. Dere ser han høye spisen der borte. Tror dere han er en player? Ja. Ja. Synes du han er sexy? Ja, litt. So if you had a chance, would you date this man? I think he's too young for me. Og hva skal dere gjøre videre i dag? På noen grille. Er dere keen på å ha meg der? Ja. Kunne jeg tatt dere to? Og så kan han bare beholde henne. Da er vi ferdig for i dag. Ja. Jeg har gjort mitt. Saken er sendt inn, du vet. Det varte ikke så veldig lenge. Ja, men det var jævlig godt, selv om det ikke varte lenge. Ja, men uansett, hva sier du? Vi stikker og griller litt i sol med noen kompisar og meg. Og bare slapper av. Ja. Jeg er på det du vil, ja. Ja, nei, men da sto jeg her alene med grillposen der, fordi Leo, han løp bare opp på haugen der til kompisene sine for å si shalabais, eller hva det heter på bosnisk, uten meg. Så må jeg liksom gå opp dit alene, til folk jeg aldri har truffet før. Det synes jeg ikke er så veldig inkluderende. Minus strek i regningen. Hei. I gotta say hello to my girlfriend, man. Hei, Live. Hey, Live. Chanja, hyggelig. Do you gangsters normally allow girlfriends to come in the group? Of course. Drink some beer, barbecue, of course. Okay. But we have to share the girls. That's the rule number one. Ain't no fun if the homie can have none. That's the rule number one. So suddenly I have to sleep with you and you and no, everybody? No, not like that. No, oh, no, okay. Not like that. I misunderstood. I guess. Tar du og ordner det der, Leo? Ja, jeg kan ordne alt. Det er bra. For du elsker å grille, ikke sant, som mann og sånn? Ja, jeg elsker å grille, ikke? Kult. Det er bra. Så en dame skal aldri grille. Hun kan lage ting på kjøkkenet, men grill og kjøtt, det skal en mann ta seg av. Mm. Kvinnen kan lage salat, for eksempel. Ja, og boller. Salat og boller. Salat og boller. Bake noe brød. Mm. Når det kommer til kjøtt, så er det alltid menn. Mm. Har du kontroll på grillingen, kjære? Grillen er ikke varm nok, baby. Nei. Det er baby, skjønner du? Sånt liker jeg. Det er jeg svak for. Du liker baby. Ja. Darling også er ganske fint. Darling. Kjære. Mm. Hei, baby. Mm. Hei, kjære. Hei, søta. Alle de er bra? Nå blir jeg veldig charmert. Sexy, er det bra? Hei, sexy. Sexy er veldig bra. Ja, det er bra. Jeg liker deg å bruke. Jeg slenger noe mat på grillen. Jeg gjør det. Nå er nesten alle her utenom 2-3 til, jeg vet ikke. Men det går bra. Nå er det ikke noen flere igjen i Bergen sentrum, fordi alle er her oppe. For når Leo ringer, da kommer de. Han har litt sånn makt. Jeg liker kvinner. Du, jeg må fortelle deg noe. Hva? Men jeg tror ikke du vil ta det foran kompisen dine, for da tror jeg du blir flau. Skal vi gå vekk? Vi skal bare gå hit. Ja. Vi har vært veldig på din banehalvdel liksom hele tiden. Ja. Hva mener du? Hva mener du? Jeg mener at jeg er nødt til å finne ut av, for du er veldig tøff og barsk. Altså, du er den tøffeste fyren kanskje jeg noensinne har møtt. Hvorfor er jeg tøff? Du er jo tøff. Men det er gøy at du ikke ser det selv. Jeg ser så sexy og farlig og kjekk ut samtidig. Mm. Det er en kombo mellom de. Jeg må finne ut av...
om du kan være med på utøffe ting også. Så derfor, vet du hva vi skal? Hva? Vi skal på svingkurs. Ja, det blir noe nytt, altså. Det har jeg aldri vært med på sving. Jeg har vært på swingers. Det det gjengen min swingers. Det det samme, eller? Det dans, du mener. Ikke dirty dance. Jeg med deg. Skål. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm. Ja, stig på. Vi står i en stor sirkel alle sammen. I en stor sirkel. Hei, hei. Velkommen på kurs. Har dere vært borte i dans før? Bare på sånn diskotek og sånn, når man drikker og sånn. Ja, aldri vært på kurs. Jeg har vært litt borte i dans. Du har vært på kurs. Så vi begynner litt sånn forsiktig. Ja, bare gå helt vanlig. Vi bare stopper helt opp, bøyer knærne, og så må vi disse litt der. Nå må vi automatisere. Jeg tror ikke det er særlig kult å fortelle det her til kompisene mine. Jeg tror jeg må nok lyge og si at jeg har vært på en sånn swingersklubb. Masse partnerbitter og greier, og må lyge litt, krydre det litt. Ikke særlig respekt det her. Leo liker dette så veldig. Det strider veldig mot hans oppfatning av ordet mann. Forstår jeg godt da. Adriano flørte veldig med hunden i leopardjakke. Kanskje vi gjør noe mer roligere eller et eller annet, jeg vet ikke, altså. Jeg blir urolig i sjelen, men det... Det er utilpass. Vil du gjøre noe annet? Ja. Det skjedde at jeg ikke likte noe her. Jeg kunne vært på verdens ende med deg. Det er ikke noe å si, liksom. Så lenge det er meg og deg. Men trenger vi alle de her? Skal få de til å vise hvor mye de har lært nå i løpet av den lille timen? Oi. Klarer vi det? Ja. Har dere lyst til å lære mer? Jeg har ikke følt med. Jeg så på hennes bevegelse. De var så sexy. Vi klarte det. Jeg har ikke følt med på noen av treene. Jeg bare så på damen min, og jeg var helt betalt. Vi klarte det litt, liksom. Riktig. Ja. Men dere har ikke sjanse til å komme ut på gulvet. Men Rolf, jeg foreslår partnerbitte, ok? Partnerbitte i sving, det er helt ok. Kanskje du kan ta en dans med Rolf? Og vi, jeg kan vise hvor... Du vil bare danse med, du vil danse med hun i leopardjakka. Hun som lærte deg alt. Ja, det... Ja, det var deg. Der har vi deg. Du har tatt av deg den... Skal du danse oppvisning med han, og så tar jeg og danse oppvisning med hun? Jo. Jo, gjør det. Vi gjør det. Du gjør det med henne. Ja. Det er bra. Jeg skal danse med deg. Jeg er elendig også, jeg må bare si det. Åh, Santana, ass. Det er innlingslåta til Leo. 5, 6, 7, 8. Åh, shit, det. Nei, drit i det. Ok. Så vi går og spiser middag, Leo? Ja. Så vi går og spiser middag? Ja, jeg blir flau, ass. Beklager. Tusen takk, alle sammen. Det var noe annet. Det var et litt annet image, tenker jeg. Det var tortur, det der. Du har noe der. Å, du har en blond bak øret. De har ikke noen bosniske restauranter i Bergen, dessverre. Jeg skulle gjerne tatt deg med til Bosnia, men det var en kompis som tok meg med her. Jeg har mange kompiser fra Etiopia. Så hvorfor ikke tenkte jeg? Det er bra mat her. Jeg gleder meg masse. Er du ofte i Bosnia? Så ofte som jeg kan. En, to ganger i året. Ja. Men når du kom hit i 1995? 5 og sånn, ja. Så når jeg var 11-12 år gammel. Ja. På grunn av krigen? Ja. Men husker du, hva husker du av det, liksom? Man husker jo mye når man er 11-12. Jo, man husker alt når så dramatiske ting skjer, sant?
Men fortell, jeg kan si sånn, ja, men jeg vil aldri forstå det. Prøv å forklare det for meg, for jeg har aldri opplevd krig, skjønner du? Nei, det første du ser en ondskap I mennesket. Når du liten, så tror du alle som eldre enn deg smart, og du skal bli voksen en dag. Og du har et annet bilde om voksne. Ja. Og det hele ble snudd opp ned, og voksne ble noen onde mennesker, og skjønner du. Mm. Så det fikk meg til å vokse opp litt fortere, og tenke på ting som jeg ellers ikke ville tenkt på. Kanskje derfor jeg litt barnslig og sånn og tuller litt I dag, men det har vært litt for mye alvor av og til, vet du. Ja. Men til og med I krigen, I verste krigen, alle hadde humor, og vi vitset og vi tullet, og du vet, når vi var I kjelleren, og byen vår ble bombet. Men det veldig mange som tar skade av krig, da, som ikke klarer liksom å bli bra igjen senere, at de setter liksom for dype spor. Hvorfor har du klart det? Nei, kanskje det med valg folk må ta, sant? Ja. De greiene der, kanskje du må ta valg og ta livet av noen før han tar livet av deg. Eller å forlate kunden og sende hun til Tyskland mens du slåss på frontlinjen. Og hva du skal gjøre med barna, kanskje ofte valg her på sin musiken. Mens jeg slapp å ta sånne valg, det ble tatt for meg av foreldrene mine. Men det gjør selvfølgelig noe mer jeg opplever sånne ting og ser sånne ting. Ja. Det så fjern for meg krig at jeg tenker at det skjer ikke her. Men det, ja. Det lite sjanse, men man vet aldri. Historien forandrer seg. Og du vet aldri hva skjer om 50 år, eller 100 år, eller 20 år, eller I morgen. Oi, dette gøy. Så der har vi litt av alt. Vi har kylling og egg, vi har biff, vi har noe erter og linser. Og jeg tenkte du skulle mate meg, så jeg venter bare. Nei. Men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Du tar en pannekakebit, så tar du for eksempel litt egg, tar du litt kjøtt, litt saus, ruller det sammen. Mm. Det føles som mamma og pappa ikke hjemme, at det sånn, nå det fest. Jeg får spise selv uten at du mater meg også. Ok, skal jeg mate deg? Ja. Leo, dette skikkelig ekkelt. Wow. Nei, dette skikkelig ekkelt. Har du møtt mange hyggelige mennesker her I Bergen, så langt, utenom meg? Jeg har jo vært absolutt mest sammen med deg. Men jeg har fått et godt inntrykk av veien. Ja. Fuck de andre menneskene. Det meg og deg, det går. Jo mer mennesker jeg møter, jo mer blir jeg glad I dyr. Ja. Fett, sant? Det et ordtak, liksom? Ja, jeg og deg skal til dyreparken I Bergen. Jeg mener akvariet I Bergen. Det original Bergens del. Henger ut med noen pingviner og greier. Ser du det? Asj, jeg brekker meg. Asj, fy Slangen faen. Slangen har byttet hud. Ja, kan man Nei, ta ikke. På den da? Nei, jeg får kom igjen, da. Jeg får angst. Men han var cool, da. Ja, Leo, jeg mener deg. Hold deg unna meg. Skal du være dama min, så Nei, må du... Nei, hold deg unna meg. Du skaper frykt. Du skaper frykt. Ta det rolig. Vær så snill. Nei, Leo, ikke gjør det. Ta det rolig. Vær snill. Slapp av. Ja, la oss gå videre. Du hadde mulighet. Men jeg vil ikke. Kan jeg liksom bare gjøre sånn her på ba... Jeg vil ikke, ikke... Nei, jeg vil ikke angre. Nei. Å, fy faen. Det var ikke så galt, det der. Nei, men den brekk. Det går fint, det. Ja, jeg brekker, da. Jeg kjenner at den liksom... At kjøttet åler seg bort. Skal vi ta den ene igjen, da? Ja, ha det bra. Ha det bra. Det var godt jobbet. Med riktig overtalseteknikk, så kan du få en dame til å bli med på hva så helst. Jeg fikk ikke hun til å ta på slangen min, men han fikk. Så... Hallo, skal du ikke skryte av meg nå? Jo. Så du ikke hva jeg gjorde? Kjempeflink. Nei, ikke. Dødsflink. Jævlig flink. Vil du ha barn? Ja, det vil jeg. Vil ikke du? God dag. Hallo. Har du lyst til å være med og fôre litt pingviner? Ja. Uansett, mann.
Kan damen min bli med? Ja, hun kan bli med. Hei. Live. Hei. Fett. I dag skal vi veie kyllinger, og vi skal prøve å vide litt mat. Og vi skal gi pingvinforeldrene litt mat. Så da må vi inn i damen først. Vil du prøve først? Jeg kan det. Ja. Hvem skal få? Tessie Sonja kan godt få. Tessie Sonja. Hallo. Du er nødt til å liksom åpne nebbet ditt selv. Det kan ikke jeg gjøre for deg. Så da. Er du klar? Helvete. Oi, oi, oi. Klarer du å spise den store? Ja, ja, ja. Hallo. Bekk. Hvordan er det med brekkerefreksen din, Liva? Hæ? Hvis du hadde spist en hel sånn fisk og slukt den, eller en sånn pølse for eksempel, hvordan er det med brekkerefreksen din? Leo. Å, kjempebra! Ja! Du er veldig, veldig glad. Tomt. Har du lyst til å prøve Leo? Nei, det går bra. Jeg har tatt på slanger og alt. Come on, det er ingen problem. Gi den fisk! Come on, det vil ikke bli skitten. Det er kun det det går. Du kan få en handske. Se på hendene dine. Vil du ha en handske? Ja, gi meg en handske. Du får vaske hendene dine. Ja. Den grei. Sånn. Og så bare se. Hvem har? Kanskje denne. Det er nok jo. Første forsøk. Veldig, veldig bra. Kjempeflott. Kjeder du deg, du? Synes du ikke de er søte? Jo, de er søte, men vi har stått her en time nå, skjønner du? Ja. Nå går dette forholdet mot slutten, så det er på tide å oppsummere det litt. Leo er en fyr som åpner dører, så veldig gentleman. Og så er han høy. Det er damer glad i. Hvor høy er du her igjen? 1,93. Og så trodde jeg du var en fyr med verdens største selvtillit, men så danset du i sving, og nå er jeg ikke sikker lenger. Det likte du ikke? Nei, det var utenfor min komfortzone, rett og slett. Leo er ikke det jeg kaller en myk mann. Er du myk på bånd? Fordi jeg finner ikke den myke siden din. Er jeg myk på bånd? Hva faen skal det bety? Jeg er myk som en stein, altså. Nei, jeg vet ikke. Men forholdet er... Det er slutt. Jeg ser du er i ferd med å begynne å gråte, Leo. Ikke knekk helt sammen. Fordi neste uke så er jeg dama til denne mannen. Der kommer han! Å, Gud! Herregud. Jeg har høyere puls. Herregud, nå føler jeg meg lite spesiell. Alle de her som står her, så kommer du til meg. Turister som lurer på om kongen er henne. Hvis jeg sier til de at du er kongen nå, så... Ja, det bør du helst ikke gjøre, tror jeg. Det vil jeg være litt pinlig for. Hvorfor det? Ja, fordi... Fordi du ikke er kongen? Ja. Man kan ikke ha humor på sånne ting. Man kan ikke blande kortet. Hvordan?